Det var noe som ikke stemte i Kanada. Tilfeller av uprovosert vold dukket opp som paddehatter, og nordlyset, det var noe galt med det. Den ene kvelden lyste det sterkere enn noensinne, og neste kveld var det vekk. I Nunavut Bay hadde jeg overhørt en samtale mellom Jean Bisson og den mystiske partneren hans Arpeggio. På en eller annen måte sto de to bak det. Det var lett å finne kilden til forstyrrelsen. Vi fulgte bare lyset nordover og kom til en kjempestor tømmerleir. Det store antallet felte trær gjorde det klart at Jean Bisson var her, og at han hadde clockwork-klørene. Thievius Raccoonus forteller flere steder om at klørene skjærer gjennom stålplater. Når en dyktig tømmerhogger som Bisson svinger sånne redskaper, kan han felle en hel skog på et par timer. De klørene må ryddes av veien, både for å gjøre det av med clockwork en gang for alle, og for å redde miljøet fra hans forskrudde oppfatning av fremskritt. Verden har ikke akkurat bruk for å rydde plast i enda et kjøpesenter. For det første, Arpeggios luftskip er på vei for å hente et batteri fra Jean Bisson. For det andre, for å komme til Arpeggios clockwork-hjerne, blir vi nødt til å finne en måte å snike oss ombord på luftskipet hans. Men før det må vi knabbe clockwork-klørene fra Jean Bisson. Vi har mye å gjøre, og liten tid å gjøre det på. Sant. Sant, men det viktigste først. Denne tømmerleiren står ikke på noen av kartene mine. Du må snike deg omkring og ta noen rekognoseringsbilder, så jeg kan orientere sensorene mine riktig. Null problem. Rekognoseringsbildene fikser jeg. Fordi vi skulle nordpå, tilgjorde jeg meg å tilpasse stokken din. Nå kan den deles i to mindre stokker. Det kan være nyttig til isklatring. Prøv å klatre opp på den isveggen. Bare hopp og trykk på sirkelknappen for å huke deg fast. Fint å se at stokkoppgraderingen min fungerer så bra i høy. Nå må du snusle rundt i området. Jeg trenger rekognoseringen. Forbindelse til den båten. Den må visst være datastyrt. Thank you.
Sagbladene der ser temmelig gamle ut. Denne tømmerleiren har visst vært her en stund. Ok, det klarer seg. Nå må du gå til det som virkelig er interessant. Det fyret. Og prøv å finne en måte å snike deg inn på. Bare av å se på den der. Jeg hadde rett. Inngangen er låst fra innsiden. Det er batteriladeren. Men hvor er det batteriet Arpeggio skal hente? Kan de ikke gjerne ta et bilde av gamle Jean Bison? Hei, Sly! Du må sniklytte! Han mumler for seg selv. Kom igjen, Sean. Du har evnen. Vi trenger litt mer konkurranse til tømmerhoggerlekene. Hva kan tiltrekke deltakerne? Bingo! Jeg utlover Clockwork-klørene som trofé. Det burde tiltrekke noen flere deltakere. Men jeg trenger ikke være redd. Jeg vinner selvfølgelig år igjen. Det er jammen tøft å være så tøff. Ja, det er det. Kom tilbake til tilfluktsstedet. Vi må snakke om de tømmerhoggerlekene. Karer, uten å vite det har Jean Bison kastet hansken. Med Clockwork-klørene som trofé ville det være tåpelig av oss å ikke delta i tømmerhoggerlekene hans. Det er ofte snøras her i området, og det har heldigvis gjort at en tømmerhoggerhåndbok har blitt frosset inne i en isvegg ikke så langt herfra. Sly, du er ansvarlig for å skaffe den boka. Den blir sikkert uvurderlig. Ok, vi vet jo alle sammen at Arpeggios luftskip er på vei for å hente et batteri til. For å snike oss ombord usett, anbefaler jeg at vi bruker den trojanske hest-trikset. Vi gjemmer oss inne i batteriet. Men hvor det befinner seg, vet vi fortsatt ikke. Vi trenger litt informasjon fra innsiden. Dere to samarbeider om å infiltrere Elgvaktas hemmelige radiostyrte kampklubb. De jobber på fyret, alle sammen. Hvis dere vinner kampen, vil de sikkert snakke. Selv om hjernen til Jean Bison er gammel, er han ikke dum. For å holde øye med ham, må vi avlytte huset hans. Stjele radiomerkene fra bjørner i området. Og opprette en provisorisk sensoroppstilling. Det er utfordrende jobber, og luftskipet er på vei. La oss komme i gang! Hva?
Ryktet forteller at noen av vaktene som er fri møtes i den hytta til en radiostyrt kampklubb. Dette kommer til å bli kjempebra! Jeg har ikke vært med i en slik radiostyrt kamp siden Brekkvold i Istanbul, og det var kjempestilig! Vaktene kommer aldri til å slippe deg inn i kampklubben uten forkledning. Det gamle elghodet burde gjøre nytten. Men du kommer deg aldri verden opp dit. Gjem deg i denne tønna mens jeg sender inn Sly for å stjele hodet. Sly, hvis du kan få tak i det utstoppede elghodet uten å bli oppdaget, kan Murray bli med i den radiostyrte kampklubben uten å vekke mistanke. Murray, her! Heisan, karrer! Er det noen av dere som tror dere kan slå elggutten? Kanskje dere vil vette? Jeg er med. Jeg har ikke så mye penger å vette, men jeg taper aldri til en grønnskåring som deg. Det krever litt håndlag å styre den radiostyrte taxen. Du styrer med den venstre analoge spaken og holder inne kryssknappen for å gi gass. Når du har samlet den fallende ammunisjonen, kan du trykke på firkantknappen for å avfyre kanontårnet. Her har du et lite tips. Du kan bare sikte med tårnet når du står stille. Men jeg har ikke noen penger. Det der er kanskje greit. Vi kommer an på.
Hva da? Om du vet hvor nordlysbatteriet befinner seg. Ja, ok, jeg skylder det vel såpass. Kjekk å ha til tømmerhoggerlekene. Dessverre er den frosset fast inni en isvegg. Hvordan skal vi få tak i den? Vente på at drivhuseffekten øker? Den industrielle laseren
brukes til å skjære gjennom forsteinede tømmerstokker. Hvis du kan få den til å peke ut av vinduet, skulle jeg kunne temme energien i den og smelte isveggen så boken blir fri. Hvordan omdirigerer jeg den? Det skulle være en bryter på den andre siden av denne veggen. Skru den på og kom deg ut! Jeg skjønner. Jeg bare går dit hvor laseren stopper, plasserer en krystall, og så sender det strålen videre til en ny posisjon. Den boka er så godt som vår. Thank you.
Med haka, kompis. Vi fikk tømmerhoggerhåndboka. Oppstilling rundt huset til Jean Bisson. Jeg alltid med på å avlytte folks hjem. Første skritt å krype inn i den bjørnehulen og stjele sakene. Det fikser jeg. Radiosenderne montert inne i munnen på bjørnene. Du må liste deg innpå og stjele dem mens de gjesper. Høres jo trygt ut. Hold deg unna den tynne isen. Ellers vekker du sikkert bjørnene. Det skal jeg huske på. Greit det der. Kom deg ut, så skal jeg fortelle deg om neste skritt.
lage en mottageroppstilling, må du plassere radiosenderne på bestemte punkter rundt basen til Jean Bison. Virker lett nok? Når du er i stilling, trykker du på sirkelknappen for å plassere senderen. Oppstillingen er i drift. Etter å ha lest igjennom tømmerhoggerhåndboken, har jeg blitt smertelig klar over at for å vinne tømmerhoggerlekene, blir vi nødt til å jukse. Jeg har lagt en plan som går ut på å skaffe et ørneegg. Og det er ikke så lett som det høres ut. Først må Murray lokke en bjørn til å ødelegge de lokale hovedledningene for olje. Når de er ødelagt, skulle oljen, som står under trykk, antenne og skape oppdrift, som Sly vil utnytte til å paraglide bort til ørneredet. Ta et egg og kom tilbake til tilfluktsstedet. Takket være Murrays dekkaksjon i den radiostyrte kampklubben, har vi fått vite at nordlysbatteriet er gjemt i en silo i nærheten. Vi må modifisere batteriet ganske grundig for å kunne gjemme oss i det og snike oss ombord på luftskipet til Arpeggio. Først kortslutter vi batteriet med krokliner på båter i nærheten. Så bryter vi oss inn på fyret og kapper strømtilførselen til batteriet. Da blir det ikke ladet opp. Med min bakgrunn som elektroingeniør er det 97% sjanse for at denne planen lykkes. Ikke dårlig, hva? Thank you.
Solid ut. Mørregutten sterk, men neven hans kan ikke slå i stykker metall. Null problem. Ser du den gamle bjørnen der nede? Han heter Grisletryne, og vaktene bryr seg ikke om han fordi han blind og praktisk talt følelsesløs, bortsett fra luktesansen. Hvis gamle bjørn får ferten av fisk, kan ingenting stoppe ham. Bruk Grisletryne til å ødelegge oljeledningene. Men jeg lukter ikke som fisk, gjør jeg vel? Hvordan skal jeg da kunne lokke ham? Bentley har stilt seg langs elva. Han kaster bomber ned i vannet, så fiskene blir sprengt høyt opp i lufta. Det lander sikkert mer enn nok fisk i nærheten av deg. Så jeg skal kaste fisk på oljeledningene, så gamle grisletryner slår dem sønder og sammen? Det var tanken. Du kan til og med prøve å kaste fisk på vaktene. Kanskje det hjelper på lukta? Bra jobba. Bruk fiskene til å lokke gamle grislekvinner bort til neste oljeledning. Oh, my God.
For å gjøre det klart til turen, og vi tappe det for nordlysenergi. Ved å feste kroken fra en båt på toppen av siloen, burde vi kunne tappe energi fra batteriet. Murray er klar til å kaste deg ut på båten. Når jeg har kommet ombord, hacker jeg meg inn på styrekontrollene og manøvrerer fartøyet nærme nok til å avfyre kroken. Greit, da klatrer jeg opp på toppen av siloen og fester krokene. Hvor mange krokliner trenger vi for å tappe batteriet? Tre skulle være nok. Når den første linen festet, kaprer Murray og jeg en båt til. Du blir bare i stilling. Endelig får jeg den lette jobben. Jeg klar til å kaste deg ut på den båten, og jeg sikter upåklagelig for tida. Nå må jeg bare hacke styrekontrollene. Sørge for å feste den til batteriet. Kroken på plass. Dere bør begi dere til neste båt før noen oppdager oss. Oh, my God.
kroken er på plass. En krokline til, så blir denne greia tømt. Skjedde med han der. Han liker vel å være frosset. Nå som batterikammeret tomt, vi klare til å flytte inn. Batteriet fortsetter å bli fylt med energi. Og da blir det umulig for oss å gjemme oss i det. Så du vil at jeg skal gå inn og herpe det? Det høres ut som en jobb for Murray.
Faktisk kommer denne jobben til å kreve evnene til oss alle tre. Hoveddøra er låst, og du er den eneste som kan klatre opp til luka på toppen. Når du er kommet inn, lister du deg ned til første etasje og slipper oss inn, og så hjelper vi deg med resten. Greit, vi ses i første etasje. Med den nordlysinnfangeren, så skal jeg slå den i tusen knas. Det er ikke så enkelt, Murray. Jeg reverserer energistrømmen fra kontrolldatamaskinen, mens du løfter hovedkretsbryteren. Dermed får Sly en liten tidslomme til å klatre opp strømledningene og overbelaste systemet fra toppen. Opp og ned, opp og ned. Det burde vært en heis her. Begynn å klatre, Sly! Vi kan ikke holde den reversert i evigheter! Ja, men det er tyngre enn det ser ut til! Jean Bisson i tømmerhoggerlekene. Må vi hente hjelp fra de store kanadiske ørnene. Redet deres er der ute på isfjellet. Stjel et av eggene deres og bring det uskadd tilbake til tilfluktsstedet. Så bruker vi det til å rette ørnens beskyttelsesinstinkt mot Bisson. Visst, det høres jo lett nok ut.
bortsett fra at jeg må svømme en kilometer i iskaldt vann. Hvorfor svømme når du kan paraglide? Nå som oljeledningen er ødelagt, har det komprimerte lettantennelige innholdet nettopp tatt fyr. Aha, så oppdriften fra flammene gir meg litt ekstra høyde. Bare sørg for å holde deg unna ilden. Kommer du for nærme? Får grisletrynet servert grillet vaskebjørn til middag? Det var da oppløftende å tenke på. Tømmerhoggerlekene er over oss. På tross av at Murray har studert tømmerhoggerhåndboken, er det ingen av oss som er dyktige nok til å slå Jean Bisson på hjemmebane. Så selv om det smerter meg å si det, blir vi nødt til å jukse. Murray, du skal delta i hurtighogstkonkurransen. Sørg for at vi får en god poengsum før det blir Bissons tur. Mens han hogger, skal jeg liste ørneeggen ned i buksa hans. Og så kommer nok de beskyttende foreldrene og forstyrrer øksesvingningen hans. Sly, du som er så god til å klatre, jeg har meldt deg på isklatringen. Vi hindrer Bisson i å slå poengsummen din ved å dra ham ned fra veggen med noen krokliner som er i nærheten. Til slutt skal jeg representere laget vårt i tømmerrullerkonkurransen. Med mitt kjennskap til rotasjonsmekanikk er vi sikret en formidabel poengsum. Sly står for å smøre tømmerstokkene til Bisson inn med fett, så han ikke har noen sjanse til å slå oss. Så hvis dere er klare, la oss komme oss av gårde og vise de teite tømmerhoggerne hva vi duger til. Greit, karer. La oss komme oss ned og vinne de klørne fra Jean Bisson. Sly, prøv å holde en lav profil når vi kommer nærmere. Han må ikke kjenne deg igjen. Unnskyld meg. Vi er noen enkle tømmerhoggere som veldig gjerne vil delta i tømmerhoggerlekene dine. Så dere tror dere har evne til å vinne klokkeklørne, hæ? Dere skal jommen få lov til å være med, så lenge dere betaler startgebyret.
Med glede, kamerat. Da inntar vi plassene våre til konkurransen, da. Nyt øyeblikket mens dere enda tror dere har en sjanse. Nærmere seieren kommer dere ikke. Første disiplin i år er en hurtighoppskonkurranse. Ikke at noen kommer til å slå rekorden min noen gang, men la dem prøve. Ikke dårlig, Flode. Men se og lær når jeg knuser den samme stammen uten å bli svett en gang. Ok, Bentley, din tur. Plant det ørneegget på bison, så kommer de sinte ørneforeldrene susende og distraherer ham mens han hogger. Dere mente vel å gi meg bare 10-tall, ikke sant? Så, den rosa vennen din har greie på økser. La oss se hvordan du kan takle en loddrett isvegg. Temmelig bra, en skranglete vaskebjørn. Men lær av meg med å demonstrere hurtigklatringens edle kunst. Bruk de krokene til å huke tak i bison. Du må huke tak i ham med alle tre linene for å dra ham ned fra veggen. Tatt de gærne korta igjen. Har jeg fortalt noen av dere historien om den dommeren i fjor som i en feil ga meg en annen poengsum enn 10? Da står vi likt før den siste disiplinen. Dessverre for dere har jeg spart min beste disiplin til sist. Tømmerullekonkurransen. Det ser jo lett nok ut. Jeg må bare ikke falle i vannet. Thank you.
skade, det skal du ha. Men se hvordan en dyktig tømmerruller gjør det. Dette er jo sprøtt! Dommeren er jo så redd for Jean Bison at han umulig kan tape! Du har rett, Murray. De må vekk. Ok, dette er improvisert. Men hva om vi bruker kastedistraksjonene mine til å lokke dommerne inn i den hulen en etter en? Når de kommer inn, slår dere dem ut og tar klærne deres. Genialt! Når alle tre dommerne er bundet, kan vi ta på oss forkledningene og erstatte dem ved dommerbordet. Sly, du kan bruke vekkerklokkehjelpemiddelet til å distrahere dommerne og lokke dem inn i hulen. Kjempebra plan, Sly! Men du må skynde deg! Når Jean Bison er ferdig med rullegreia si, er det jammen for sent! Følgende av feilaktige poengsummer. Vent litt. Det var ikke dere som jeg hyra som dommere. Det var den skranglete vaskebjørn og de irriterende vennene hans. Greit, hvis dere vil ha klørne, så bare tar han da! Au, hodet mitt! De klørne slår jammen hardt! Sly! Murray! Våkne opp! Ja da, jeg er våken. Men ikke rop sånn. Jeg har en dundrende hodepine. Hva? Hvem? Hvor er vi? Hva er det som skjer? Dette ser ut som kontrollrommet til sagbruket. Bison må ha kastet oss inn hit for å bli forhørt senere. Jeg kunne godt tenke meg å rømme herfra før han kommer tilbake. Det ser ut til at vi er ganske innelåst. Med mindre... Med mindre hva da? Med mindre du kan komme gjennom det hullet. Jeg tror jeg kan tyne meg gjennom. Jeg lar meg falle ned og prøver å befri dere fra utsiden. Hvis det oppstår problemer, kaller jeg dere opp med denne walkie-talkien. Kanskje dere kan hjelpe meg med sagbrukkontrollene? Mens dere gjør det, skal jeg prøve å tvinge opp denne ståldøra. Hvis jeg holder på lenge nok, kan det være jeg kan få det til. Høres ut som en plan. Lykke til, Bentley. Og husk å rope hvis jeg kan være til hjelp her oppefra. Bentley, er du ok? Jeg kan ikke se deg herfra, men jeg hørte fallet. Jeg klarer meg. Bare gi meg et øyeblikk til å få igjen pusten. Ja vel, skallmann. Jeg burde skjønt at en tuslete skilpadde som deg ville finne et rottehøl og åle seg gjennom. Vel, jeg bare mistet brillene mine, så jeg måtte komme ned og hente dem. Jeg er ikke som deg. Jeg er ikke dum. Mens dere var bevisstløse, så dro jeg og kara mine ned til hjemmestedet deres og fant Clockwork-delene. Og det var heldig. Arpeggio var villig til å betale store penger for hele stasen. Jeg lot han til og med få klørne. Solgte du alle Clockwork-delene? Har Arpeggio dem alle sammen? Jeg forventer ikke at en som deg skal forstå nyansen i handelsverden. Dere skilpadder er for dumme til å vite forskjellen på en trestamme og en indianerstamme. Det var dråpen. Nå skal jeg vise deg
hvor dumme vi skilpadder er. Sly, på min kommando. Jeg er med. Gjør deg klar, Bison. En garde. Ok, Varnet. Gjør deg klar til å bli knust. Si hvilken spak jeg skal dra i. Lampe! Hva sier du? Trømmer! Nei. Kom hit, gutter. Vi skal ta dette skadedyret. Vær så god. Dynamit i senga! Sånn! Ok! Kom igjen, gutta! Nå tar vi den! Slått av en brilleskildpadde. Tiden har jammen forandret seg. Nok en gang vinner hjerne over muskler. Bra jobba, lille kompis. Der tenkte du kjapt. Ikke glem meg! Du var kjempeflink til å åpne den døra, Murray. Takk! En melding til Jean Bison. Arpeggios frakt luftskip kommer for å hente nordlysbatteriet om nøyaktig ett minutt. Ja, ja. Nå må vi slutte å skryte av oss selv. Hvis vi skal få igjen Clockwork-delene, må vi komme oss ombord på det luftskipet. Silobatteriet er ikke langt vekk. Hvis vi løper, kan vi rekke det. Slutt å preik! La oss løpe! Raska på! Luftskipet er på vei! Da vi lukket oss inn i nordlysbatteriet, ble det svart. I noen lange minutter bare satt vi der i mørket. Ingen torde å si noe av frykt for at Jean Bisons menn skulle oppdage hvor vi gjemte oss. Det var som om tiden sto stille. Men så kjente vi det. Vi ble løftet opp til Arpeggios luftskip. Det var så rart. Målet for alle planene våre hadde blitt stjålet fra oss. Clockwork-delene våre var borte. Jeg kikket rundt inne i batteriet og visste at vi hadde den samme følelsen alle sammen. Fiasko. Jeg var rastløs og klar til handling. Samme hva slags. Bentley prøvde å få styr på situasjonen ved å tegne meningsløse skjemaer. Men Murray? Murray var nok den som tok det tyngst. Han bare satt der og hulket mens vi så bilen vår forsvant i horisonten. Den bilen var hele hans liv. Jeg visste at jeg måtte finne en måte å gjøre det godt igjen på.